Jeg føler meg veldig god til å snakke i dag. Jeg får ikke da utover. We don't talk anymore. We don't talk anymore. Oh, we don't talk anymore like we used to. Du. Var det alle som for ut, eller bare fem folk? Oi, sånn. Ja, den bakken nå er ikke så god her. What? Skal vi få back-to-back, eller så? Erik, jeg droppet ballongs, da. Jeg er litt noob, jeg. Hvor er de? Der, ja. Jeg bare så på snappen til Furu. Jeg har ikke skjedd noe. Jeg tok én ballong. Å, fuck, jeg tar to, jeg. Jeg skjer noe. We don't talk anymore. We don't talk anymore. Oh, we don't talk anymore. Skal vi komme langt da, når vi har to ballonger? We don't talk anymore. We don't talk anymore. Oh, when you try your best, but you suck. When you try your best, but you suck and die. Oh, Scar. Er det Scar, da? Fyre online. Skal vi invite den? Hei, Fyre online. Det står ikke til meg, da. Og invite Fyre. Jo, der stod Per Fyre. Ja. Ja, gjør det. Ok, der, ja. Ok, jeg dropper denne ballongen, ass. Hvor var han, fyren? Han gikk her. Det var det da, trapkill han fyren i sted, da. Furu, du vet når vi vant i sted, ja? Da trapkillet er fyren. Da trapkillet han. Den fyren borte her. Den er borte her. Den er privat. Jeg måtte invite deg. Seriøst, han har skjedd opp. Åh, jeg hittet han to ganger, men jeg får ikke det hittet mer. Det gjør han. Åh, fuck, det er to folk, ja. Tror jeg går opp på andre siden, ja. Nokka. Han roer spamming også. Åh, faen. Det er tre slutter. Jeg tar den blå pumpen etterpå, jeg. Har du noe hyggelig? What?! Å faen, jeg kommer til å hoppe der. Bare kryp lenger og lenger bak. Ok, jeg skal bare... Nei, jeg dør, da. Jeg dør. Jeg vet, men jeg får ikke til å reste for en spam med sånn. Ja, bare drap den. Bare drap den. Men jeg kommer til å dø, men... Yes. Ja, det er en 38 folk. Ja, det har vi også. Nei, så jeg får jo sin tredje. Han der var solo. Nei, han var jo ikke solo, men han bare gikk rundt alene. Shit, ass. Ja. Og da tok jeg øl av drømmene hennes til å vise vennene sine at den er god. Men jeg skjønner ikke. Han bare for jo alene. Se, det er campfire her. Har du sniper? Nei, vent da, det er folk her. Jeg hittet han to ganger. 1.33 og 1.34.
Oi, så det var. Åh, nei, du tok den, ja. Jeg trodde jeg tok den, ja. Men det var, jeg fikk bare kille på bananen. Hvilken level er? What the fuck? Han var god da. Han bare gikk rundt med pickaxe, tror jeg. Han gikk rundt med pickaxen sin hit. Han skulle sikkert trolle oss. Du kan ta et game, fordi vi kommer til å vinne nå. Sho har 4 kills, er 8, Stian har 0, og han Jules Baking har 0. Før vi tok random squad. Oi, Erik, jeg skal inn i kirken da. Vi tror at det er lort på der, ja. Men vi kommer til meg. Men fyr, det er bare en loops som spiller nå. Bare en loops. Ja, det var han siste fin trap-killer her, liksom. Han var dritdårlig. Jeg vet, men jeg rakk ikke å ta opp telefonen. Det var litt... Den fyren med ballongen litt her. Jeg er god til å lasere folk i ballongen, ass. Det er så artig når det skjer folk med... På PC, da. Herlig, ass. Fyrt han. Herlig, så. Skar er dritt, tror jeg. Vi har sett det på bakgrunnen. Vi har 13 kills. Den blir her. To stykk. Åja, wow. Trodde jeg bare var helt jævlig mongo og bare hoppa ned. Åh, later! Later, bitch! Later, bitch! Han så jævlig tryhard. Jeg liker den fyren om tanken med en piss. F2, vi se, jeg kan få ny killrekord da! Det er 11 folk igjen, og er 11 kill, så det er en 20 folk. Oho! Jeg hadde liksom... Jeg kan få ny killrekord. Jeg er 7. Andre, killrekord min er 14. Nei, killrekord min... Andre, jeg har 11 kill, så det er en 18 folk. Jeg tror jeg spiller på en måte duo-skåd nå, fordi jeg... Nei, jeg kan ikke akkurat nå. Jeg kan kanskje gjøre det etterpå. Åh, jeg headshotet han! Faen, se! Nå, what the? Wow. Erik, jeg heter alle. Seriøst, jeg heter alle. Inn her. Nei. Jeg nokka igjen. Nå får jeg ny killkorn! Jeg har ny killkorn! Jeg har 25...
Neither again. You thought they killed the god? Yes. Du greier på dør snart, det sikkert 200 puls nå. Nei. Ja. Nei. Jeg blir laser da. Hvis jeg får 20 kills, så begynner jeg å skrik. Martin har 17 kills! Jeg har 17 kills. Jeg er lite mats. What the fuck er aimbot? Se på Erik da, gode. Der, den drepte den. Nå, den gikk den. Erik har nytt den, Erik har nytt den. Han kan få 20, han kan få 20. Han er, han lukker den. Jeg klarer ikke å sitte i ro en gang. Du må vinne. 21. Nei, jeg kødde ikke. Jeg skal se en snap etterpå. Det er 1v1. Nei, André, det er 1v1, og jeg er 21 kills. Der er en! Ja! Jeg er 22 kills! Ja!